Jeg gidder bare ikke at offentligheten skal høre på stemmen min. Fælige stemmen. Nei. Jævlig. Jeg tror ikke du kan streame det direkte. Det er jeg ganske sikker på. Hva? Nei, men jeg er ganske sikker på at man ikke... Jeg kan i hvert fall ikke streame Photoshop, siden at det... Hva heter det? Fordi at det, den... Altså, Windows kommer ikke i OBS. Det går vekk eller sånt. Nei, jeg vet ikke. Kan ikke tabbe ut, ja. Ok, fuck. Han skal se på streamen hans, hvis han streamer det jeg... What the fuck? Jeg har ikke en annen skjerm. Fuck, jeg har ikke en skjerm. Hvor skal smile inn der, ja? Hei. I skolen. Ja, dette er Henriks nye stream. Henrik? Jeg liker at Gustav fortsatt er i samtalen. Gustav, hører du meg nå? Jeg har fortsatt i samtalen. Å nei, Gustav! Nei, men det er en annen Gustav du møtte sist. Nei. Er det greit, sånn? How you like it? Skal jeg gjøre den teksten litt større, sånn at den passer til de to her? Nei, jeg kan ikke se det. Adidas. Ja, jeg er død. Noen kommer til Adidas med. Jeg ser Adidas. Jeg skal... Ok, jeg må pinne meg selv. Nei, det kan jeg heller ikke hvis jeg ser de gateway-pinene. Nei, så finner jeg... Guys in...
Ditt hus, dyr og ser huset hans. Jeg kan også dyr og se. Hva? Jeg spiller for ordet. Jeg følte for å spille CSGO med vennen min, som gikk offline nå. Fordi at du, faen meg... Han gikk offline nå, fordi at du, faen meg, ikke... Nei, jeg står ikke noen kuk. Som I'm fucking... Nice try. Skal det være. Ja, for jeg hadde tid til det. Du er til mute på streamen. Ja.